Riktig god morgen og hjertelig velkommen til en ny episode I podcasten Utanfor, men innenfor. Levert som vanlig av Parkinsonforeningen I Oslo og Akershus og programledere Serlin Erlandsen og Edgar Valdmanis. Hei, jeg heter Serlin og ved min side har jeg... Edgar. God morgen. God morgen, du. Det en god morgen? Ja, jeg vil si det. Jeg har jo en far på 99 som endelig nå har fått sykehjemsplass. Gratulerer! Jo, det blir vel nærmest kransekake litt senere I dag. Ja. Med eller uten vits. Ja, det skal feires. Det vil jeg si. Ja. Som sagt, I en alder av 99 har han endelig fått... Ja, ja, men det at han 99 jo bare fantastisk at han ikke trengte før, eller det sånn at han burde fått for lenge siden, men ikke fått? Burde nok fått for en stund siden, ja. Ja. I hvert fall fått valget for en stund siden. Og dette blir jo litt paradoksalt når vi... Jeg fanget opp en annen sak for en ukes tid siden, at det en 25-åring som lagt inn på sykehjem... Jeg tror det var en hund som da har type ME og tar opp en sykehjemsplass og det henger på greit med dagens tema vi skal snakke om HR og ledelse og litt sånt ja. Når denne 25-åringen havner på sykehjem så jo det den plassen far ikke fikk og hvis vi skal snakke om restarbeidsevne og ting så utvikles jo ikke den på et sykehjem hvor alle de andre gamle nok til å være besteforeldrene hennes, eller verre enn det. Ja. Så det interessant. Mye ja. Godt stoff å ta tak I. Det det. Skal vi, har du noe mer å si innledningsvis? Kunngjøringer, et eller annet som skjer? Nei, ikke mer enn at snart kommer pinsen. Det det eneste. Det ingen kunngjøringer her. Vi jo på vei inn I tiden med mye sommeravslutninger, så det jo bare sånn at vil en gå på sommerfest, så det til å gå inn på parkinson.net sine sider. Fordi at det jeg sikker på at du finner lokallagene som har lagt ut når og hvor de skal ha sommerfesten sin. Det helt korrekt. Parkinson.no, der finner du det. Yes. Men da tror jeg vi skal gå over på ukens to gjester. Vi har ikke en, vi har to. Vi har dobblet opp denne uken. Det jo strålende. Ja, jeg tror de venter på å komme inn, så vi tar en liten vignett mens de kommer inn. Da har vi fått besøk av to glade herrer fra Tiltwork. Det generaldirektør Paul Leverås, gründer og generaldirektør. Og det partner Hans Jakob Christensen. Velkommen inn, gutter. Takk. Velkommen. Tusen takk, tusen takk. Først, Paul, skal du si litt om hva Tiltwork Jeg får si noe om generaldirektør. Jeg slett ikke noen generaldirektør. Men du gründer? Jeg gründer, og jeg kaller meg sjefreflektør I Tilt-samling. Ja. Tilt et nettverk av frittstående konsulenter som har en felles agenda om å påvirke næringsliv og arbeidsliv I en bærekraftig retning. Kort og godt. Hva vil en bærekraftig retning si? Det på alle plan. Det selvfølgelig å stimulere og inspirere næringsliv og arbeidslivet generelt til å tenke globalt, tenke på klima, miljø, natur, ESG, som man snakker om I EU-sammenheng. Men bærekraft handler også om det som tema her I dag, restarbeidsevne, det å bruke kapasiteten og ressursene som finnes der ute I samfunnet på en god måte. Mm. Ja, for at jeg har invitert dere, for jeg tenker at det interessant å høre litt rundt de problemstillingene som veldig mange av våre medlemmer møter, spesielt de yngre årsklassene. Det jo noe som heter YOPD, det uttales på amerikansk, da. Det står for Young Onset of Parkinson's Disease, altså når du får diagnosen alder 55 eller yngre. Det ganske bra da at 55 år regnes som young. Men når du da kommer til arbeidsgiveren din og sier at nå har jeg fått diagnosen og jeg må dessverre ned I
såkalt brøkstilling. Hva skal arbeidsgiveren si da? Hva har dere for tanker? Du pleier å ha ganske mange tanker om slikt, Hans Jakob. Ja, jeg skrev en, faktisk en artikkel om det på Nå kom jeg på en ting, vet du, at vi har glemt å få litt sånn dypere presentasjon av hvorfor dere er de rette til å drive tiltwork. Ja, men alle vet hvem vi er. Hvis vi sier litt om bakgrunnen din først, siden du var på vei inn i mikrofonen, holdt jeg på å si, Hans Jakob. Ja, alle så jo på meg, så da var det naturlig å åpne munnen. Ja. Nei, jeg har, Hans Jakob Kristensen, han jo egentlig økonom av fag, men han sklei sakte men sikkert over i organisasjonsfag ganske tidlig, og har jobbet med rene HR-stillinger, både her i Norge, men også vært leder for et internasjonalt HR-team, I, herregud, det var over 20 år Sånn at den har, eller nå heter det jo People and Organization For de som litt finere på det men jeg har jo hatt en viss bakgrunn når det gjelder disse temaene Har jo også opplevd å være i en situasjon hvor du har vært nødt til å tilpasse til en arbeidstager Og jeg, for å gå tilbake til der åpnet munnen, jeg skrev jo også en artikkel på tilt.work, vi må reklamere så mye vi kan, Paul. Ja. Og den het Kast prosedyrene på dør, for det at vi kommer jo i situasjoner i livet som er noen er nok så gitt. Du tar en utdannelse, du får barn, og du gifter deg eller ikke, eller du... Barna blir voksne, du blir pensjonist, og så er det forfremmes til herligheten, som de sier i Frelsesarmeen. Men det skjer så mange andre ting også, dette foregår på så forskjellige tidspunkter i livet. Og jeg lærte jo om Parkinson her i helgen, hvor jeg satt og forberedte meg litt, og jeg var ikke klar over at du kunne få det helt ned i 21-årsalderen. Michael Fox, han var vel 30 da dette her ble kjent? Ja, 29-30. Ja. Så, men poenget at det skjer jo så mye i livet, men på forskjellige faser, og det var litt det jeg skrev om da, at det viktig når en kommer i disse situasjonene, at for det første som jeg fleipet med her før vi begynte om at må holde HR langt unna, for de er veldig glad i regler og prosedyrer og prosesser. Jeg har større tro på ledelse, og hvor en bare må finne måter å tilpasse ting på. Det blir det aller viktigste her, nødvendigvis enn å følge regler og prosedyrer, for om man får kreft som 30-åring eller 50-åring, om man får Parkinson som 30-åring eller 50-åring, så er det forskjellige situasjoner, vil jeg anta. Jeg har ikke opplevd noen av dem, men jeg har jo sett at folk har kommet i vanskelige livssituasjoner, og hvor det har vært samme type utfall, men hvor situasjonen har vært forskjellig, og derfor er den jo nødt til å tilpasse det. Det er vel hovedbudskapet. Men det som kanskje et annet hovedbudskap, og det var vel det første ordet du var inne på, og det er dette med restarbeidsevne, for det er jo et helt annet kapittel. Og ikke minst når en blander NAV inn i dette her. Det smiles på andre siden av bordet her, så jeg gruer for at dere vet at skiller mer om dette enn det jeg gjør, men jeg har en venn som har en tilstand som gjør at han har bare 10% restarbeidsevne igjen, og det den kampen han fører for å prøve å fylle livet sitt med noe fornuftig i hans øyne, med restarbeidsevne, men uten mulighet for å kunne jobbe fullt, det er jo, forstår jeg, at det er en ganske stor kamp. Så det er vel ganske viktig å skille om det offentlige, NAV, og hva en arbeidsgiver kan gjøre. Det er jo to ganske vidt forskjellige ting. Ja, vi har ikke snakket helt til punktet om det, men jeg så vel for at vi skulle ha NAV for fri i dag. Ja, jeg tror det greit. Jeg har lyst til å opponere litt mot dette restarbeidsevne-ordet i det hele tatt. Ja. Mm. Enten så har du arbeidsevne, eller så har du ikke arbeidsevne, og det er ikke nødvendigvis 100%, men å koble det til Parkinson eller funksjonsnedsettelser eller andre ting som har en diagnose eller merkelapp på seg, er en ting. Men det kryr av mennesker der ute som har redusert restarbeidsevne uten å ha en eneste diagnose. Det er bare at de har lagt til seg noen dårlige vaner, de har dårlig helse,
Så det å skille, så, altså det som Hans Jakob sier, dette med fleksibilitet, det handler i siste instans om, om å se hva har du, hva det mulig å få å bruke vedkommende til, hvordan kan en person oppleve mestring, mening i arbeidslivet og ta det derfra. Det siste likte jeg spesielt, å oppleve mestring er jo viktig for oss alle, uansett om vi har en diagnose eller ikke, om vi bare føler oss ikke helt på topp eller ikke. Så tenker jeg at ordet mestring er noe vi burde ta vare på. Men din bakgrunn, Paul, for å sitte og synse om en og noe om dette? Ja, det kan du si. Du er jo journalist, er du ikke det? Jeg er egentlig Fortran-programmerer. Ja, akkurat. Ja. Hans Jakob løfter på øynbrynet. Jeg er fortsatt programmerer og kan alt om EDB, hvis noen vet hva EDB er. Jeg har hørt ordet. Elektrisk databehandling. Ja, elektrisk databehandling hadde vi kalt det. Jeg har praktisert i liten grad, men ble raskt journalist i datapressen og senere redaktør i Computer World. Og så hoppet jeg av derfra etter 10 år og startet en nettavis som heter digi.no, som er i dag Europas lengst levende, eller for ikke si verdens lengst levende internett kun nettavis, mener jeg bestemt. Så den er jeg stolt av. Den er nå 27 år, tror jeg, i år. Ah, ja. Gratulerer. Så det er en av mine babyer, men der hoppet jeg av allerede 2001, og da begynte jeg med en annen type software, nemlig en software som sitter mellom ørene våre, og begynte å jobbe med coaching og lederutvikling og teamutvikling og så videre. Så jeg orienterte meg mer og mer mot spesielt ledelse. Jobbet noen år i HR Norge, kjenner den organisasjonen ganske godt, og driver nå, startet nå dette Tiltwork, som jeg har definert som min 10-årsplan. Fra da jeg, før jeg fylte 60 år, så tenkte jeg, nå skal jeg ha en plan for de neste 10 årene. Og selvfølgelig en for de neste 10 etter det, og de neste 10 etter det, og så videre. Det er bra med ambisjoner. og det handler om å bygge noe som har en påvirkning, en positiv påvirkning på en verden som er... har tiltet litt ut av kurs, for å si sånn. Vi skal prøve å tilte den litt tilbake. Og vår målgruppe er spesielt næringslivet og arbeidslivet, for vi tror at hvis vi tilter hoder i næringslivet, så har det ringvirkninger som er så mye større enn om hver enkelt av oss tiltes. Mm. Men du var med offentlig sektor. Trenger ikke de å tiltes? Du sa næringslivet... Ja. Selvfølgelig offentlig sektor er også en målgruppe, men vi tenker nok først og fremst næringslivet, fordi at næringslivet har mye større spillerom. Offentlig sektor er i stor grad underlagt politikerne, og interessant nok så er politikerne langt, langt bak hva gjelder bærekraft på nesten alle plan, kanskje med unntak av det vi snakker om her, hvor de har gjort mye. Men når det gjelder bærekraftig politikk og det å tenke klima, miljø, naturvern og så videre, og som en del av ansvaret til virksomhetene, så er næringslivet kommet mye lenger i sin tankegang og handling enn offentlig sektor. Jeg trodde jo egentlig kanskje at ikke bedrifter ble bærekraftige hvis ikke politikerne kom med noen krav til næringen. Nei. Det er interessant. Hvis du husker at Trump reverserte mye av klimalovgivningen i USA, så sa veldig mange av de store amerikanske selskapene at nei, vi gjør dette likevel. Mm. Hvis dere ser på hva som skjer nå i EU, så kommer det veldig mye krav derfra. Så EU som politisk instans er veldig sterk og drar i riktig retning, men norske politikere, de halter etter næringslivet som går først inn i køen, faktisk. Ja, for jeg ser jo dette med mine venner i oljebransjen, som kommer fra oljebyen, at det der er ganske mye større, altså at det der er store endringer i forhold til tenkninger bærekraftig, på alle mulige måter, og at de må ha fotavtrykk, som da viser til, og QR-koder og alt, som viser til det. Men det trodde jeg du kom fra et høyere hold, men da kan jo det være EU. På en måte så kommer det fra et høyere hold, men det er ikke noe som... Det er varierende grad pålagt norsk næringsliv i dag, men det kommer reguleringer som vil gjelde, og de tilpasser seg selvfølgelig.
Men samtidig en egen drivkraft I næringslivet. Altså, næringslivet består også av mennesker som oss fire som sitter her, som ser at dette går skikkelig ad undas. Vi må gjøre noe. Vi har også barn og barnebarn og skal tenke på fremtidige generasjoner. Men jeg likte godt at du sa at vi mennesker også bærekraftige, altså at den restevnen som ikke ligger det ordet, også bærekraft. Jeg tenker at vi veldig dårlig til å utnytte potensialet I den norske arbeidsstokken I veldig stor grad. Det gjelder selvfølgelig folk med funksjonsnedsettelse, men det gjelder også I stor grad folk som skiller seg ut på andre måter. Det være seg de litt sære og rare, eller de som har en annen etnisitet. Så vi et... Vi har store utfordringer med å utnytte mangfoldet I det norske samfunnet, og det mangfoldet inkluderer Parkinson og andre funksjonsnedsettelser. Men du, Hans Jakob, har jobbet en god del utenfor Norge. Utlendinger bedre til å utnytte kapasiteten som finnes I folk? Hvis vi... godtar Pauls påstand om at vi dårlige på dette I Norge? Det blir, det andre land hvor det man blir rent gjettverk. Jeg kan ikke så veldig mye om trygdeordninger og sånne ting I andre land, så jeg tror det mange land som må du kanskje stå noe mer på, at vi I Norge har vi gode ordninger som et godt nett under folk som gjør at den fanger opp kanskje ting I bedre grad enn I mange andre land. Og jeg kan I hvert fall vise til noen land hvor det ikke det noe nettverk I det hele, eller hvor det ikke noe sikkerhetsnett under folk I det hele tatt. Så det klart, da har du kanskje ikke de samme valgene som du har I Norge heller. Men jeg litt enig med hva Paul også sier, for det at alle kan noe, et eller annet, litt eller mye. Og der ligger mye uforløst. Den jeg refererte til her I stad, hadde ønske om å bli pasientvenn, og bruke dagen sin til noe fornuftig, og så får ikke lov. Og dette med å bare å slippe litt opp, vi ble enige om ikke å henge ut NAV her, men det jo ikke NAV som problemet, det jo de som vedtar reglene, og dette har jeg faktisk tatt opp med en representant I helse- og sosialkomiteen på Stortinget, og gjort de oppmerksom på hva jeg mener litt vanvidd, hvor det mennesker som må gå hjem og ikke få lov til å gjøre noe, men har lyst til å gjøre noe, og kan være med og bidra, og det å være pasient, men må vel være... definitivt gå inn i sekkeposten bærekraftig aktivitet, vil jeg tro. Det betyr veldig mye for de som får besøk, hvertfall. Så det er jo synd at hvis en samfunn låser oss litt fast I noen regler som begrenser folk. Vi veldig flinke til å begrense I redsel for at noen skal utnytte systemet. Det er vel frykt som ofte styrer dette, og det veldig trist. Jeg har lyst til å fortelle en historie om en venn, veninne som jeg hadde, som jeg ble kjent med for mange år siden. Får jeg lov til det? Ja, gjerne. Det var Kirsti som hadde spinal atrofi fra fødselen av. Og satt I rullestol fra ganske tidlig I år. Som aldri på en måte aksepterte å bli definert som funksjonshemmet. Hun kunne bare... litt mindre. Hun trengte flere verktøy for å gjøre ting, men hun gjorde alt som andre gjorde. Hun hadde alltid en jobb. Var aldri ufør eller fikk uførepensjon eller noe som helst. Ikke noe trygt. Annet enn sykepenger som alle får. Hun nektet å kjøre. Det meste fremdeles var sånn manuell bomring I Oslo, så nektet hun å kjøre på gratis gjennom. Hun insisterte på å betale, for hvorfor skal ikke jeg betale? Jeg jobber, jeg fullt I gang. Og før hun døde for 8 år siden, hun på 20 år på overtid eller sånn, med sin sykdom, så hadde hun da gründet et selskap som på det tidspunktet hadde 120 ansatte. Hun kunne ikke drikke kaffe uten at hun hadde en assistent som løftet koppen I munnen hennes. Hun kunne ikke ta en røyk uten at en assistent løftet en røyk opp til munnen hennes. Men dette gjorde hun, og det liksom dette med
automatisk å legge begrensninger på oss fordi vi har noen begrensninger. Det handler i så stor grad om, om vilje og evne og holdninger. Ikke nødvendigvis fra den som rammet, men fra samfunnet rundt deg. Absolutt, for de møter på mye motgang, og det kan jo drepe lysten til å gå ut, for det handler jo om selvbild og selvfølelse som på en måte knuses, og det er jo grenser for hvor mye en orker å stå i de møtene, hvor lenge en orker det. Og holdninger er vel kanskje den største bøygen, vil jeg tro. Mm. Og der er vi litt tilbake til spørsmålet du opprinnelig hadde, Edgar, med hva gjør en når Edgar kommer på jobb og forteller at han har fått Parkinson, og hvordan... Eller en annen diagnose som... Hvilken som helst annen diagnose. Og det er jo det jeg mener at, som jeg sa her innledningsvis, at en må bare slenge på alt av prosedyrer på dør, og sørge for at lederne må jo utstyres med den muligheten til å kunne tilrettelegge i praksis. Og det betyr at en, det er jo mye en må gjøre, dette er jo et kjempetema, Men det viktigste er jo å legge forholdene til rette. Det kan være at vedkommende kan jobbe hjemmefra 4 dager i uken, det kan være at vedkommende bare jobber 3 dager i uken, det kan være redusert arbeidstid. Men det som er noe av det viktigste her er jo å få en åpenhet og aksept blant de andre i eventuelt et team eller en gruppe over at nå står vedkommende i en veldig vanskelig situasjon og trenger avlastning. Det kan jo være at noen må ta på seg 20% ekstra jobb, og da gir en jo kanskje vedkommende det som på nynorsk heter en uplift, altså du betaler folk mer for å gjøre en jobb i en periode for å kunne, til du kanskje finner andre løsninger. Men altså, jeg tror hovedpoenget her er at en har ledere som er sterke nok og trygge nok, men også har amen i kjerka helt på toppen til å kunne da legge forholdene til rette for at folk skal kunne fungere og utnytte den, hele den arbeidsevnen de har, om det er restarbeidsevne eller om det er 10% eller 70%. Men lederne må være tøffe nok til også å stå i det og gjøre det, for det blir mye sikkert groms og prater de gangene jeg setter på nært hold, så har det jo vært litt sånn i krogene, hvor kaffemaskinen blir en sånn stasjon for utveksling av groms. Og der må ledere på banen, så for meg dreier alt dette her som ledelse, for å snakke i litt store bokstaver. Ja, for det viktigste tenker jeg, for det, den gruppen vi glemmer er jo de som er arbeidssøkende med, altså med nedsatt arbeidsevne fra før, som er unge kanskje, og skal nyutdannet, og skal møte med for eksempel nedsatt hørsel og så videre. Så, da må jo bedriften fra før ha en kultur for åpenhet mot å ta imot, at det ikke er noe som skjer. En ting er det vi snakker om, at den blir nedsatt, men det å gå inn, og at hvis bedriften fra før har den kulturen, så hva tror jeg det blir mye, mye enklere å jobbe med ledere og nedover. Ja, det blir jo spennende å se den dagen en får en flerkulturell kvinne i rullestol i en konsernsjefsrolle. Ja, det blir spennende. Jeg tror vi har et stykke igjen å gå der. Det er mye pulsklokker og slimfittkjorter, ikke det? Ja. Så det er helt klart, dette starter jo på toppen igjen da. Alt starter jo på toppen, det er den berømte floskelen. Ja, det er det. At du må ha aksept helt i toppen. Du ser, kast alle prosedyrer på døra når arbeidsgiverne heter DNB eller Equinor eller noe annet med mange tusen ansatte. Men det var den jo ene lederen har lyst til å være fleksibel, også, mens den andre er ikke så fleksibel, og er det ikke da bra å ha et sett med prosedyrer som man kan støtte seg på og si at jo, vi gjør det sånn, vi legger til rette slik, vi snakker med, vi involverer fagforeninger. For eksempel, altså, er det ikke bra å ha et sett med prosedyrer så at man blir behandlet noenlunde likt? Jo da, det, selvfølgelig er det det, men mitt utgangspunkt er vel også det at det er viktigere å sørge for å endre holdningene til folk som ledere. Og så kan det selvfølgelig være, det skal jo være riktig, men en har vel også et lovverk som styrer mye av dette om hva en både har krav på. Og regler og prosedyrer internt, men med å kaste prosedyrene på dør, så mener jeg at det er viktigere å ha ledere som tør å tilpasse og tar det som følger på, også internt når det gjelder å imøtegå
andre holdninger, men også å endre holdninger. Det var vel en konsernsjef her nå nylig som stod frem med psykiske problemer, hvis jeg ikke husker feil. Det var en konserndirektør i Veidekke. Ja, det var det. Det var vel... Og det klart, det jo med på helt klart å endre holdninger når folk står frem. For alle, det mange som sier, hvorfor skal alle drive og stå frem hele tiden? Jo, altså det jo... Ved å stå frem så søker du også for en legitimitet for at ting ikke så veldig A4 og så veldig lett. Og det jo ingen som har sagt at livet skal være. Det vel... Kolbein Falkeide skrev jeg ganske fint dikt om akkurat det der, men hvem sa at alt skal være så enkelt? For det jo ikke det. Nei. Nei, det jo ikke det. Men akkurat det med å stå frem, jeg tenker at vi har sett en endring siden Kjell Magne Bondeby en gang i tiden stod frem med sine ting, og at det var kanskje første skritt på at ting har begynt å endre seg litt. Men du husker jo kommentarfeltene? Ja, de husker jeg. Men jeg husker jo kommentarfeltene i Folket og Røykeloven. Ja. Sånn at alle som på en måte stikker hodet frem, gjør deg litt klar for hogg, så du skal du skal være sterk for å være psykisk syk. Og det det jeg mener at ja, og det, Det for lederen at de tøffe nok til også å ta det ansvaret for å tilpasse arbeidsdagen til de som har utfordringer uansett hva det måtte være. Ja, ja. Men, det ikke bare, men ikke bare arbeidstagerne, en gruppe vi ikke, dere er vel veldig klare over det, men jeg tror folk flest tenker jo ikke alltid heller over at det noen som står bak disse menneskene, altså de pårørende. Som også ofte kan trenge hjelp og tilpassninger i sånne situasjoner. Og da tror jeg det skal være enda sterkere som leder ved å si til Ole at du får 20% høyere lønn, men du må ta på deg 20% av jobben til Lise, fordi hun har fått et kreftsykt barn, eller en sønn som har fått Parkinson, eller hva det måtte være. Det krever også ganske mye sterk ledelse i å håndtere de pårørende på en skikkelig og god og ja, bærekraftig måte. Mm. Nå tror jeg våre venner i pårørendealliansen ble skikkelig glad her, for dette jo noe de har tatt opp også. Ja, men jeg har hatt har noen venner som hadde et kreftsykt barn, og bare så hva det medførte av påkjenninger, og det at de da har arbeidsgivere som har forståelse for dette. Altså, så bare rent medmenneskelige grunner, om enn ikke annet. Det har jo en enorm betydning. Jeg tror ikke de jobbet så mye mindre, men det var i alle fall en anerkjennelse fra arbeidsgiver om at akkurat nå har du det fryktelig, og det forstår vi, og er det noe vi kan gjøre, så i det minste kommer og forteller oss om det er noe vi kan gjøre. Ofte kan det være, bare rent medmenneskelig, kan jo være en avlastning, men det jo ikke det de trenger. De trenger jo kanskje ofte andre ting, men i alle fall. Jo, men igjen så er det dette å bli sett. Ja. Det at man blir sett, at man får aksept for å komme en halvtime for sent i hermetegn på jobb, fordi det skjedde et eller annet. Og det er det pårørende alliansen har tatt opp også, hvor de sier at veldig ofte så er en pasient blir til to. Ja. Først er det pasienten, og så er det den pårørende som sliter seg ut i presset da, nettopp for å komme i tide på jobb, jobbe full dag, løpe hjem, fikse ting, ordne ting. Da skulle jo NAV få fri i dag, men det klart at, altså uten å henge ut, så er det jo også at ja, så må man skrive en ny søknad til NAV, man må følge opp en tidligere søknad, man må følge opp utbetalinger, tilrettelegging, ting som ble lovet, som bare kommer en dag eller to for sent, men likevel så er det en pårørende sliter seg ut på en masse oppfølgingspunkter og blir pasient selv. Og som du sier, da er det jo prisverdig å ha ledere som ser dette her sånn og sier at du, det er lov å ta en halv dag. Har dere noen eksempler på en kreativ leder som har kommet med en kreativ løsning for tilpassing eller til... Litt fremsnakking, rett og slett? Det er ikke nok som kreativt, men jeg har sett ledere som tilpasser noen med litt dytt i ryggen, ja. Og hjulpet ansatte. Jeg har selv hatt en som sleit en periode, og det er klart du
du overser en del ting uden problemer. Du accepterer ting, som du kanskje normalt sett ikke ville akseptert. Men det, de gangene jeg har sett på nært hold, så opplever jeg også ofte at de som i situasjonen ønsker å være med. Altså, de vil ikke parkere seg selv på sidelinjen. De vil være med, og de vil være med og bidra. Så jeg har også sett en som måtte roes litt ned, for vedkommende fikk en tilstand som gjorde at det var behov for å roe det ned, men der skulle det være 100% arbeidsplass man kunne jobbe i helgen i stedet for, sånn for å jevne ut og levere som forventet. Og det er jo antageligvis en luksussituasjon. Men det er jo igjen dette med å bare akseptere, ha det høyt under tak. Jeg pleier ofte å sitere, jeg ikke medlem av den norske statskirke, men jeg siterer ofte Matteus 7,12. Ja, for å høre. Den gyldne regel om at du skal gjøre mot andre det du vil at de skal gjøre mot deg. Ja. Hvis flere hadde levd etter den, så tror jeg det at halvparten av lederkursen i norsk næringsliv hadde vært overflødig. Da hadde kanskje Tiltwork også vært overflødig? Nei, det tror jeg ikke. Men det interessant, Hans Jakob. Det er faktisk ikke alle som... det ikke alltid det stemmer. Det ikke sikkert at du vil at jeg skal gjøre det samme mot deg som jeg vil at du skal gjøre mot meg, nei. Faktisk. Så det er ikke... Det er en... bibelsk forvirring, vil jeg si. Vil jeg påstå. Men jeg har lyst til å bare peke på det her med... Du spurte om ledere og hva de kan gjøre. Og... det jeg tror kanskje at det så mange regler at en leder får litt panikk for ikke bryte reglene, og så forsvinner all kreativiteten og impulsiviteten og medmenneskeligheten i det at nå må jeg passe på at jeg har gjort det og det og det og det og det, og HMS, opplæring og oppfølging og sånn og sånn. Så det er noe med indre og ytre motivasjon. Altså, de fleste har en indre motivasjon for å gjøre gode ting og være et medmenneske. Men hvis du pålegger for mange ytre krav, så blir du så opptatt av de at du mister den indre motivasjonen. Du gjør bare det minimum du må gjøre. Så jeg tenker at det kan være noe å reflektere over. Har vi overregulert dette systemet? Men hvor mye henger det sammen med hvordan vi måler lederne våre? Vi har en tendens til å måle de fleste ledere rent metrisk. For at lederen skal få bonusen sin, så skal det selges så og så mye, det skal produsere så og så mye, fremfor at det også et element av lederskap, altså en myk evaluering av en leder. Den dagen noen klarer å virkelig finne opp det systemet, så tror jeg det at lederevalueringen kommer til å... Men da vi tilbake til EU, geniale EU i denne sammenheng, som gjennom sine ESG, Environment, Social Governance, også stiller krav til målekriterier i forhold til ikke bare penger, og profitt, men også miljø, også hvordan man behandler mennesker, og også hvordan man følger lover og regler. Mm. Så sånn sett så vil, om noen år, finansinstitusjonen, bankene vil kreve av deg at du kan legge fram metriske bevis på at du også følger social mål og de andre to bokstavene. Mm. Men det gjør jo investorer allerede, gudslov. Ja. De vil ikke følge opp dette. Jeg jobber jo også som driver min egen rådgivningsvirksomhet, og jobbet i fjor for et selskap som hadde en utenlandsk investor som satte helt klare krav gjennom ESG-tankegangen, og ikke bare krav, men med dette skulle etterleves. Og en ting er hva etisk kommitté i oljefondet har jobbet med i mange år, og hva oljefondet gjør, men der fikk jeg virkelig se i effekt hva de satt av krav og forventninger og hva selskapet måtte gjøre for å kunne tiltrekke seg den kapitalen, hvis ikke så var det ikke aktuelt. Ja. Men i forhold til, hva er deres inntrykk? For når jeg har jobbet i hvert fall med bedrifter som har bedrifthelsetjeneste, og hva de, hvis du har gode folk som er ansatt i disse her helsetjenestene, som da bedrifter leier inn, for å snakke med ansatte i forskjellige situasjoner, så har jeg i hvert fall sett mange positive utfall. Hva er deres inntrykk?
Jeg må innrømme, jeg har ikke noe inntrykk. Jeg har Nei. Alltid jobbet i småbedrifter, aldri hatt den luksusen å ha en bedriftshelsetjeneste. Nei, så var det vi burde fått inn til småbedrifter også. Vi får lage sånne små bedriftshelsetjenester inn i de småbedriftene. Ja, men det finnes jo det bare å kjøpe enmannsmedlemskap hos ja. Akutten eller noe sånt. Det, så, jo, men det er jo salgs. Så hovedproblemet for mange små og mellomstore virksomheter er at det for dyrt. Ja. Det är ganska friskt men jag har varit inne under en bedriftshelsetjeneste i två gånger och jag må bara säga att det har varit utdelt positivt. En fick till och med alltså en ofta fleipet med att du kan släpa dig in utan armar och ben till bedriftslegen och se att allt är fint och så får du stämpel i boka. Det har varit mycket sån stygge vitser om bedriftshelsetjänster men jag har upplevt att folk har fått uppdaget sjukdomar som har varit kritiska genom bedriftshelsetjänsten. Så jag har inte något galt att se om det I alla fall. Ja, for der ser jo jeg I hvert fall disse her sykepleierne og sosionomene som jobber inn I bedriftshelsetjeneste og får ut de som ligger hjemme og ikke kommer seg på jobb, men egentlig hadde klart det med et lite push. Eller de som drikker for mye som egentlig trenger å få en rev. At de veldig flinke på å jobbe inn med å få fram denne restevnen. Mm. Ja. Jeg tror vi må gå videre, eller jeg tror ikke, jeg ser at vi må gå videre I dagens program. Det som interessant at det ligger veldig mye godt stoff å jobbe med her, og som du har påpekt gjentatte ganger nå, han sa jo på at det begynner med ledelse helt I toppen. Hvordan skal vi ta vare på de ansatte? Hvordan skal vi skape gode arbeidsplasser der folk har lyst til å jobbe fulltid og litt til? For det om noen floskel, så betyr det ikke at det ikke sant. Nei. Så da det tilt.no vi skal gå inn på? Tilt.work, faktisk. Tilt.work, mm. yes. Med dobbelt V. Med dobbelt V. Til og med. Til og med. Work. Work. Ja. Vi kommet til den posten som heter Dagens Ord, og ettersom vi har to veldig kreative og veldig taleføre gjester, så går det sånn at vi får to versjoner av Dagens Ord. Og da kan vel du bidra først på? Ja, jeg har mange. Oi. Jeg må lage ekstra nummer av denne episoden. en av mine favoritter John C. Maxwell sa. Ja, det man kan ikke overvurdere uviktigheten av praktisk talt alt. Ja. Men jeg spurte også ChatGPT om å gi meg et sitat som passet til den podcasten. Og ChatGPT svarte Parkinson's may challenge my body, but it will never define my spirit. Mm, den bra. Den var jo virkelig knallbra. Veldig bra. Klarer du å toppe den da, Hans Jakob? Nei, altså Jeg pleier å ha altså jeg har en setning som jeg minner meg selv om ganske stadig, som jeg ikke bare kaller dagens ord, men årets eller livets ord. Og det går jo på dette med at I enhver sammenheng så det viktig å løfte hodet her. Men mitt favorittord det at når du står I dritt til halsen, så heng for Guds skyld ikke med hodet. Ja. Det har jeg adoptert. Den minner jeg meg selv på ganske ofte, eller som Egon Olsen, den berømte Egon Olsen, og så pleide å si han sa det på en litt mer vulgær måte, men han sa at den som gir seg en dritt. Og det vil tenke at det vel ikke unaturlig å referere til sånne to litt fleipete sitater når en tross alt sitter og snakker om noe som kan være utfordringer for folk. Vi har alle utfordringer I livet, og det er kanskje en av de viktigste egenskapene ikke å selv når det røyner på, prøve å holde seg oppe og holde hodet oppe. Det er viktig. For å holde hodet oppe, dere også bedt om å bidra med en quiz. Og igjen, for det viktig for oss som har Parkinson, å trimme hjernen jevnlig. Fysisk trening veldig viktig for oss. Og hjernetrim viktig. Hvem vil kjøre første runde quiz? Jeg kan Paul, starte, jeg. Vil ha overkikadoren begynne? Vi har et morgentilt I nettverket hver morgen, og I morges så spurte jeg de om å bidra til denne quizen.
Edgar var med, men han han erklærte seg inhabil og logget av, så han har ikke hørt disse spørsmålene før, men vi kan jo starte med et som jeg lurer litt på om dere vet. Hva CRPD? CRPD? Hvilket? Det siste jo Parkinson's disease. Nei, akkurat. Så vi ikke innenfor Parkinson? Nei, på et bredere bilde. Vi på et bredere bilde. Mm. Kan, det pleier å stå for Police Department, på litt sånn dårlige... Hva kan se være communication da? Kan det, kan, er vi der? Det en konvensjon, det en FN-konvensjon. Ah. Mm-hmm. Så CN står for Convention on the Rights of Persons with Disabilities, som handler egentlig om å definere menneskerettigheter på en måte som gjør at alle disabled people også kan ha de samme menneskerettigheter som andre. Oi, oi, oi. Bra. Det hot stuff. Det kommer til å bli snakket mer og mer om det i norske samfunnet fremover. EU har jo noe som ligner i bokstaver, har de ikke det? Jo. De holder på å jobbe med nå. Ja. Et til? Ja. Da kan vi gå på noe som du burde kunne, Edgar, med din bakgrunn fra IT-bransjen. Hva det minst bærekraftige programmeringsspråket? Programmeringsspråket? Ja. Det minst bærekraftige? Det sikkert de denne emojisene. Minst bærekraftige. Overraskende nok så programmeringsspråk, de varierer hvor bærekraftige de og det handler om hvor godt de utnytter ressursene, og dermed også krever mer energi, og så videre. Ja. Da det sikkert COBOL eller noe sånt, da, et av disse gode gamle. Du sa jo at du selv er Fortran-programmerer. Det vi snakker Python eller Python. Akkurat. Ja. Et til? Ja. Tilt ble jo startet på fundamentet av ukebrevet mitt tirsdag morgen, som utgis fremdeles en dag i dag. Når ble det startet? Hadde ikke det 29-årsjubileum det der bladet? Var ikke det han sa? 29 år i år. Som coach? Nei, det var digg i det. Det var digg i det. Ja, tirsdag morgen et ukebrev som jeg har utgitt personlig siden... 4-5 år? 6? 20. Noen bedre? Noen bedre? 7. Det startet i 2010. Det bra. Nesten... Du har stammen, altså. Det... Ukentlig siden 2010. Det imponerende. Vi utgir en ukentlig podcast siden 2021. Mhm. Så vi har litt alle må begynne et sted. Ikke sant? Mm-hmm. Så fikk jeg et par rare spørsmål fra disse kollegene. Hvor mange tenner har en hest? Å, det jo, men dette jo hjernetrim på høyt nivå. Nok kan vel svare det. Mange nok. Ja, men jeg lurer meg på om jeg er oppe i en 16. Det, altså, Gud, jeg har hatt hest i 12 år. Det burde jeg jo vite. Det må jo ha minst 12 ned og 12 oppe, tenker jeg. Ja, så må det gå på 24. 40, faktisk. Ja. Og det egentlig er 12 premolarer og 12 molarer som brukes til malmaten, samt 12 insisiver og 4 hjørnetenner. Ja, helt nydelig. 40 tenner. Er to til. Ja. Og de er også fra nettverket, og det er litt sånn malapropos. Hvor ligger Norsk Bremuseum? Det ligger jo på Vestlandet et sted. Det er riktig. Sogndal. Ja, det er riktig. Litt mer precis. Ja, jeg har vært på. Fjærland eller noe? Fjærland, ja, det er helt riktig. Yay. Endelig ett poeng. Yes! Og så det siste da, som kom fra Katrin, som er... Nei, nå sa jeg for mye, sånn at man vet det. Men i hvilken sport brukes fuglearter i poengangivelsen? Brukes hva for noe i... Fuglearter i poengangivelsen. Det er birdie, det er golf. Birdie, eagle, albatross, ja, i golf, ja. Det er helt riktig. To poeng. Nå skal vi høre om Hans Jakob har en litt enklere quiz. Ja, nei, dette har vært 17. mai, så jeg skulle ut, jeg satte blikket mitt mot Eidsvollsbygningen og tenkte kanskje dere visste noe om Eidsvollsbygningen. Men, han er kvit. Men altså, det var 112 menn som satt der i 6 uker, og de fikk stort sett brødpudding og kjøttsuppe og kalvekjøtt. Men
Hvor mye ren alkohol drakk de i løpet av den perioden, spørsmålet. Det et rent gjettverksspørsmål. Det innebar de mye, nemlig. Gjennomsnittsnormann drakk 7 liter. Hvor mye drakk da Eidsvollsmennene på 6 uker? 6 ganger 7. De drakk vel sykt mye. Altså en gjennomsnittsnormann drakk på den tiden? Gjennomsnittsnormann på et år drakk 7 liter. Da tenker jeg... Da drakk de like mye på 6 uker. Det godt gjettet, Edgar, men de drakk like mye på 6 uker som det da norske befolkning gjennomsnitt drakk på et helt år. Ja. Og den yngste, han var hvor gammel? 16. Thomas Kornov. Han var 17,5 år. Så det vi da kan konstatere er jo at grunnloven har funnet sted i ulovlige former, hvor det har vært mindreårig et sted. De hadde ikke regler den gangen. Men det som overrasket meg mest, da jeg grov litt på Google her, det var, når ble Ja, vi elsker vår nasjonalsang? Det må ha vært rundt unionsoppløsningen i 1905. Tror du det? Ja. Ja, jeg har ikke noe bedre forslag. Jeg tenker at det var da det... Den ble vedtatt av Stortinget som Norges nasjonalsang 11. desember 2019. For 4 år siden. Yes. Han har bare vært der og var bare later som det var nasjonalsangen. Hva var den forrige da? Norge rødt, hvitt og blått. Nei, det var jo Ja, vi elsker, men offisielt saken Ja, vi elsker var et nasjonalsang i 4 år. Dette er på linje med at vi har hatt prøvesendinger med fargefjernsyn siden en gang på 60-tallet, og det var også noe som bare ble erklært som going business for noen veldig, veldig få år siden, vet jeg. Ja. Ja, nei, vi skal ikke toppe med flere spørsmål, men... Ja, det helt topp, det. Du vet med i hvert fall at grunnloven er lagt uten regler. Ja. Vi kastet prosedyrer... I rus, antagelig. I rus og dus. Men jeg må slutte. Men du har et dilemma, Edgar. Ja, et lite dilemma til gjestene. Og ukens dilemma her er altså slik at du må velge mellom en av to løsninger. Du kan ikke være litt sånn midt på, eller det ene før lunsj og det andre etter lunsj. Det når du går ut av døren her, så du enten alltid 1 time for sent, eller 2 timer for tidlig. Hva velger dere? Det lov å protestere mot problemstillingen? Nei, nei. Ikke lov. da har jeg en tid men du kan forklare du kan forklare hvorfor du velger hva du velger, men du får ikke protestere, for du har ikke noe valg. Altså, hvis jeg skal ha et fly, så fungerer jo ikke 1 time for sent. Nei. Hvis jeg generelt resten av livet skal komme 2 timer for tidlig, så må jeg få en hobby som jeg kan drive i de 2 timene mens jeg venter på at avtalen skal begynne. Men sånn generelt sett så er jeg en person som kommer stort sett precis i tide, hverken for sent eller for tidlig. Så ja, hvorfor 2 timer for tidlig? Jo, fordi at jeg kommer ikke til å rekke det flyet hvis jeg skal komme 1 time for sent resten av livet, eller den kinoforestillingen, eller teatret, eller hva det måtte være. Det jo litt for mange ting som starter når det starter, og ikke bryr seg om jeg der eller ikke. Ja, godt resonert. Hva hadde du gått for? Ja, altså, jeg født 1 kvarter for sent, og har vel aldri rukket å ta det igjen. Men når jeg da mister flyet, for det går med 1 time for sent, så kan jeg jo bare sitte og vente på det neste, tenker jeg. Ja, ja, ja. Ja. Men det kommer jo selvfølgelig helt an på hvilken rolle en har. Da. Hvis en selv er hovedpersonen, så er det jo greit at den kommer 1 time for sent. Og kommer en for sent i sin egen begravelse, så kan en kanskje også unne avvingene og vente 1 time ekstra før boet gjøres opp. Noen av avvingene ønsker kanskje å vinke en farvel en gang for alle. Men jeg ville gått for 1 time for sent. Du blir ikke så populær av det, men hvis jeg blir tvunget, jeg er også av den precise sorten. Men hvis jeg skulle bli tvunget, så ville jeg valgt 1 time for sent. Min gamle far, han var ordfører i min hjemby en periode, og ved et bystyremøte så var han for sent ute og sto og slurpet i seg en kaffekopp på skrå
mens han kledde på seg etter å sovet middag. Og min mor sto og skjelte på ham, for da var han for sent ute, og han pleide da alltid bare å svare om at de begynner ikke før jeg kommer. Veldig bra. Men utover det så var det vel George Bernard Shaw som sa bedre sent enn aldri, det ikke der uttrykket kommer fra. Det kan godt være. Ja. Veldig bra. Da med vei sende da. Vi har et kort utgangsspørsmål til ukens gjester. Og med utrolig kreativitet, jeg har citert en hel masse, så tenker jeg å ta den med hvem ville du invitert til middag, og hvor? Helt fritt i tid og rom. Nå ble det veldig stille. Jeg tror jeg hadde satt med meg samboen min, hun fortjener det. Vi ser så lite til hverandre at hun kunne fortjene noen ekstra minutter. Det var en safe... Ja, den veldig safe. Og hvor? Ja, så vi snakker om, snakker om en person. Eller flere. Nei, du får ikke ha med et fotballlag. Nei, altså, som relasjonscoach så hadde den ultimate utfordringen vært å ha Putin, Zelensky og Trump til middag. Ja. Det skal du få, Dietrich. Lykke til, sier jeg. Ja. Den skal du få. Det det en kransekakevits som skal runde av... Det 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 skal, så da må vi bare takke for følge. Takk for at dere kom. Selv takk for at du fikk komme. Veldig hyggelig. Så hyggelig. Og hvorfor kan ikke jeg ringe når kransekake ringer? Da tenker jeg vi du fra Ringerike? Det var alt for denne gang fra podcasten Utanfor, men innenfor, levert av Parkinsonforeningen i Oslo Akershus. Programledere, som vanlig, Serlin Erlandsen og Edgar Valmanis.